Hallo alle folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på kanalen. I dag så skal vi faktisk gjøre noe litt annerledes enn vi har gjort tidligere. Det dere ser her, det er nemlig chili cheese som jeg har vært og kjøpt på Burger King. Jeg skal ta og vise dem. Det er ca. 30 stykker, eller faktisk 32 stykker. Jeg skal se om jeg klarer å spise opp alt som en liten challenge. Chili cheese er en av de tingene jeg digger aller mest på Burger King. Jeg tror man får det på McDonald's også, litt usikker. Men det er i hvert fall 32 stykker her. Jeg skulle egentlig få 8 pakker med 4 hver. Det skulle bli 32. Nå har jeg fått 2 store og 2 litt mindre. Men det er som sagt 32 stykker. Jeg kan vise hvordan de her ser ut, for de som eventuelt ikke vet det. De ser sånn som det her ut. Det er rett og slett, jeg vet ikke hva som lytter på, et eller annet crunchy chips opplegg. Men det er i hvert fall flytende chiliost inni. Så jeg har en liten mistanke om at jeg kommer til å bli ekstremt mett. Kanskje litt ekstremt kvalm. Vi får rett og slett se hvordan det går. Jeg har fått inn litt cola. Jeg håper det går greit i tilfelle jeg trenger litt cola. Det er litt sterkt, men ikke sånn veldig. Men vi skal få se om jeg klarer å spise opp det her, hvor langt det kommer. Jeg vurderte å kjøpe 50, men det ender på 32. Det får i hvert fall være en start. Så det er egentlig det. Jeg tror vi rett og slett tar oss og satt i gang igjen. Vi begynner rett og slett å spise. Det er så sykt digg det her. Hvis ikke dere har smakt det her, løp på Burger King, eller McDonald's en gang. Burger sin synes jeg er best da. Burger King har de beste chili-kisser. McDonald's synes jeg faktisk har de beste nuggetser, for å være helt ærlig. Det er sykt digg, men samtidig sykt mektig. Åh, det er så nydelig godt. Litt synd at jeg spiser litt mye i dag, så egentlig så burde jeg bare gått på tom magen hele dag, og så kjøpt det her. Og sett hvordan det gikk. Det hadde faktisk vært meget, meget digg. Litt usikker hvor mange, jeg tror det var, jeg husker hvor mange det var i denne pakken her. For de som gidder, så får dere telle hvor mange de spiser. Det er faktisk helt fantastisk. Det er faktisk helt, helt fantastisk. Jeg tror vi skal åpne oss en liten cola. Så vi har den klart. Det er ikke sånn, det er ikke super sterkt, men det er litt sterkt. Hvis ikke man er vant til å spise chili og sånne ting, så kan det føles litt sterkt. Det er litt forskjellig. Jeg synes faktisk de var ganske litt større, så av det er det litt mindre, noen litt mindre og noen litt større, og da blir det sånn, hva skal man si, de mindre er rett og slett sterkere, mens de større er litt sånn mer ost, ja. Men, som du ser, sånn ser det ut da. Grønn, sånn sterk paprika, ting. Men det er helt fantastisk. Noe mer oppe her nå? Nei, det var det. Det var ikke mer. Beklager hvis det blir litt dårlig lyd på denne videoen her. Kameraet står ganske langt fra meg. Jeg burde kanskje zoome inn litt, men det var for at dere skulle få se det jeg har kjøpt. Jeg tror jeg vil passe denne her. Men det er mektig. Det er ren ost som salt inn er. Utrolig digg. Det jeg tenkte jeg skulle si, etter jeg har tatt litt sånn. Det kan ikke bli bedre. Det jeg tenkte å si. Hvis dere synes sånn type video som dette er gøy, gjerne ta og trykk på like, og smell igjen en kommentar. Kanskje dere har tips til andre typer challenge jeg kan gjøre, enten om det har med mat eller helt noe annet, gjerne legg det i kommentarfeltet. Ja, vi fortsetter å spise.
Jeg er litt trev å spise nå, Gjette. Jeg er litt trev. Det er noe som jeg ikke må zoome opp litt. Zoom litt fortere. Jeg burde egentlig ta tiden. Jeg vurderte å sette mobilen opp sånn. Og så hadde jeg bare sett på en stoppklokke, men nei. Jeg skal nyte maten også. Det var det toppe hvis jeg ble mett. Hvis jeg ble mett av en sånn pakke nå. Så det er sånn stor her, litt mindre der. Og så er det stor der. Ja, kanskje vi lykter på det samme. I dag er det faktisk Jonsok. Jonsoksaften for dem. Det er Jonsok. Folk er ute og griller bål og diverse ting. Jeg sitter her, spiser chili cheese. Det går fint det også. Sist jeg kjøpte det her, så var de mye, mye mindre. Det var sånn. Nå er de relativt store. Jeg vet ikke hvor lang denne videoen blir. Sikkert alt for lang. Jeg er snart ferdig. Det har vært to igjen. Det er ikke bra å se her. Jeg prøver ikke å drikke for mye, for det blir... Når mye ganske oppblåst, på en måte mett av alt kulsyren. Jeg prøver bare å slukke tørsten sånn litt igjen. Det er ikke det skal sette seg helt fast. Men jeg har et håp om jeg skal klare å spise opp det her. Selv om jeg blir litt kvalm. Jeg bare håper ikke jeg blir så kvalm at jeg ikke klarer å spise det lenger. At jeg får avsmak for chili cheese. For mange av dere som vet at chilinøtte er en av mine livsretter, for å si det sånn. Og det er chili cheese også. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg kommer levd på chili cheese resten av livet. Nå har jeg mye smatting her. Jeg tar så begynner på denne her. Siden er det ikke så mange noe. Normalt når du kjøper de her, så er det 24. Så er det 4 stykk per pakke. Så jeg tenkte, når jeg tok de, ok, kjøp 8 pakker. Så skulle det bli 32. Så det var ikke bra. Hadde ikke det vært noe ost inni det her, mye ost, så hadde ikke det vært noe problem i det hele tatt. Men jeg kjenner nå at det kan ikke bli et problem. Ok. Jeg skal prøve ikke å være ekkel. Jeg skal prøve ikke å rape og sånne ting. Vi kjører på. For de som lurer på hva dette koster, det var ikke så veldig dyrt egentlig. Det er jo dyrt, men... Jeg tror faktisk at jeg skal si hva jeg betalte, men... En sånn, med 4 stykker i, hvis du tar med deg, så koster det 28 kroner. Så jeg betalte, nå skal ikke jeg begynne på noen gode regning, men jeg betalte vel ca. 2,30, et eller annet. Det er jo mye, men jeg skal love deg, det her blir man mett av. Hadde jeg kjøpt en burgermeny, med sånn bare sånn pomfri vanlig burger, så jeg hadde blitt mett med det. Jeg tror det her holder mye mer. Det er så mye ost og fett i det her, at jeg tror det skal holde mye lenger enn en vanlig stor meny hadde gjort. Jeg angrer litt på at jeg ikke begynte på denne stedet for noe, for det kommer til å bli så sykt tøft å begynne på den. Jeg må bare begynne på den etterpå, for hvis jeg klarer å komme igjennom den, og så begynne på denne, så kanskje.
Jeg er egentlig litt redd på å spy på cam. Heldigvis ikke det live. Jeg kan klippe det vekk, men... Nei, vi får se. Nå smalt det så sykt. Jeg drikker litt for mye brus. Men denne er tom. Det var sånn... BANG! Så kom det litt sånn... små kvalmt. Ta den i gang mye igjen! Jeg er glad jeg ikke tok 50 i hvert fall. Jeg vurderte å ta 50. Jeg tenkte, ok, 30 er litt lite. Men så tenkte jeg godt om, for det er jo masse ost og shit i det. Dessuten har jeg sett en del andre videoer som har... jo, det var chili cheese. Og de lå på 30. Jeg har sett noen 50 også, men det var de flere. Og noen hadde sånn 150, men de var... ja, jeg tror det var sånn... jeg vet ikke. Jeg må slutte å se det. Jeg må slutte å se det. Jeg begynner å kjenne nå. Jeg begynner egentlig å innse at jeg ikke kommer til å klare det. Men jeg må ikke gi opp. Dere som ser på nå. Bare for å snike til med en liten sånn spisepause. Hvis dere er interessert i å følge med på sosiale medier. Som Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, så finner dere det i beskrivelsen nede. Der ligger også en link til min egen nettside. Det ligger også en link til min Twitch-kanal, der jeg livestreamer. Hovedsak gaming, så for de dere som er interessert i gaming, ta gjerne turen innom der. Der streamer jeg ganske ofte ved tiden. Det er så mye luft. Vi må klare litt til. Skal vi se hvor mange vi har igjen? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, kanskje 14, jeg har tatt litt feil. Jeg skal vise hvor mange jeg har nært, og så ser vi det. Jeg vil ikke legge alt ut på en tallerken, men da blir de enda fortere seg. Nå holder de seg litt ned i posen. De blir mer kalmere, så de mister den crispy fasongen sin. Nå er det egentlig ikke så veldig godt lenger. Nå er det egentlig ikke så veldig digg lenger. Jeg må sikkert aldri til å spise ost i mitt liv igjen, etter det her. Jeg husker nemlig en gang jeg kjøpte meg en sånn Babybel-ost, eller hva det heter. Det er sånn små runde oster man får kjøpt med forskjellig smak. Man får kjøpt til sånne små nett. Jeg vet ikke hvor mange oster det er, men det er ren oster. Jeg husker aldri det med meg på jobb, og egentlig bare småspist på det. Jeg ble så kvalm siden jeg aldri kjøpte det. Så det er sånn, spiser du en av to, så kjenner du at du faktisk er litt mett av det. Det her er litt sånn, det er... ost. Jeg glemte å lukke, trekke for vinduet, så folk sitter kanskje og ser på meg. Da tenker jeg at han feirer på jons og kan. Han spiser chili cheese. Til han blir kvalm.
Jag spis dig en till nu så spelar jag. Fy fan, det var mäktigt. Det verkar så lite, men det jag hade faktiskt inte trodde att jag skulle bli så extremt kvar som jag är nu. Jag klarar inte mer. Kanske ska jag prova på en. Jag ska se hur många här är. Okej. Här är 1, 2, 3, 4, det visste vi. 4, 5, 6, 7, 89, 10, 11, 12. Dere ser det ikke. Jeg vil ikke kaste det her, jeg tipper vi sparer det. Jeg har ikke lyst til å bekylle ikke så mange av det. Æsj! Så, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 igjen. 12 igjen. Å, fytti. Jeg gir meg. Jeg skal ikke sitte her og spy. Det er ikke det verdt. Det er det ikke verdt. Ok, vi har 12 igjen av 32. Dere får regne ut selv hvor mange jeg har spist. Det var egentlig videoen. Hvis dere har forslag til andre typer challenge eller andre typer videoer jeg skal prøve ut, teste, så gjerne skriv det i kommentarfeltet under videoen. Så ses vi i neste video, folkens. Tusen takk for at dere så på. Ha det bra.